Yes! Hello! Hey. Og velkommen til mitt nye liv i Uppsala med min fagre møy, Lise Ankermann, kjæresten. Velkommen hjem til oss! Siden dere så meg sist i X on the Beach, så har jeg da gitt ut bok om X on the Beach, da X on the Beach. Jeg har gitt ut musikk. Jeg har jo alltid drømt om å være med på liksom Cribs som gikk på MTV. Og det her får bli en litt sånn, hva skal man si, budget-versjon av det. Så her har vi også soverommet. Her er det gull på veggene. Jeg har produsert en TV-serie. Jeg har fått meg kjøkkenøy her. Og jeg har funnet kvinne i mitt liv og flyttet til Sverige. Her er det min arbeidsplass. Ja. Her, pengene til familien tjener sin. Lisa er jo en veldig stor YouTuber i Sverige da. Og programleder for Studio Paradise. Stor på Instagram. Hun har en medieprofil, liksom. Du var her ved Hongla-personen. Var det det? Ja. Her? Ja, jag stod här. Okej. Okay. Jag vet inte vart vi skulle. Jag tror inte ens vi hade hunnit sätta oss i soffan. Vi hade typ kollat runt i lägenheten alltså. Sen såg du vet kollar du så här alldeles för länge så det mamma kände okej, nu kommer. Jag bara. Jeg ble forelsket i Lisa nesten med en gang. Ja. Altså, første gang vi møttes også, hun var, det var faen meg det fineste jeg har sett. Egentlig. Hun er så jævla fin. Men jag älskar ju dokusåpor så jag började kolla på Ex on the Beach Norge. Mm. Och fastnade för dig väldigt tidigt och du blev ju som min favorit i programmet. Lisa sände mig en melding på Instagram. Så skrev jag: "Det var ju inte heller vilken legend du är. Vilken legend du är eventuellt." Och det alltså jag stämmer ju i. Han sände mig bara en flygbiljett så då var det bara att träffa Lisa då. Och sedan har jag varit med Lisa. Lisa får meg først og fremst til å føle meg trygg. Kanskje det aller viktigste er hvordan hun takler opp- og nedturene mine. For de er jo til stede uansett hvor fint jeg har i livet. Så kommer depresjonene og maniene. Jeg er et vandrende mørke. Når jeg er som verst, så er hun som snillest. Og det er nok veldig vanskelig. For mange. Og det er egentlig det som viser meg da, at hun virkelig elsker meg. Vi skal på ferie her i morgen, Tommy. Gleder deg til Paris? Verkligen. Altså, ja. Jeg er så jækla sugen på Disneyland. Jeg planlegger å fri i Paris nå til helga. Det er så mye følelser i spinn at det er vanskelig å... Glede, frykt, nervøsitet, alt mulig. Nå har du savnet meg, og nå vil du gjerne følge med på hverdagen min i Sverige. Drama, intriger og kanskje litt festing. Og min hverdag. Mokka babe sin hverdag. Vil du se hvordan drama utvikler seg? Se på X and the City. X and the City. See you, baby.